Her er norsk for deg på under 5 minutter. La oss lære 4 viktige begreper du kan bruke. Hva sier du når noe ikke er viktig for deg? Jo, da kan du selvfølgelig si at det er ikke viktig for meg, og da kan du si med en attsetning hva det er. Det har vært veldig kaldt i det siste. Jeg har en sønn som er 14 år gammel, og det er ikke så viktig for ham å være varm og holde seg varm. Det å ha på seg riktig moteklær er viktigere. Og da kan han si at det er ikke viktig for meg at det er kaldt ute. Han kan også si at jeg bryr meg ikke om at det er kaldt ute. Han kan også si at jeg er ikke opptatt av at det er kaldt ute. Og han kan også si at jeg gir blaffen i at det er kaldt ute. Jeg tenker nok at jeg gir blaffen i kan være et uttrykk dere ikke har hørt før. Et uttrykk dere ikke bruker. Det betyr akkurat det samme som at det er ikke viktig for meg. Så man kan si dette her på flere måter. Nå har vi hatt en sprengkulde en periode. Sprengkulda, det har vært så kaldt at det kan nesten sprenge. Så sprengkulda har vært viktig for mange. Mange har vært opptatt av dette nettopp på grunn av strømpriser og litt forskjellige ting. Men for en ungdom som ikke betaler en strømregning, som er heller mer opptatt av å se bra ut, så kan de faktisk si setninger som at det er ikke viktig for meg at det er kaldt ute. Eller de kan si jeg bryr meg ikke om at det er kaldt ute. De kan si jeg er ikke opptatt av at det er kaldt ute, og jeg gir blaffen i at det er kaldt ute. Jeg vil ha på meg moteklær, for eksempel. Så da skal vi lage noen setninger. Det jeg har lyst til at du skal legge mest merke til, er begrepet opptatt. Når vi bruker det, så betyr det at vi ikke har tid. Jeg er opptatt i dag. Men når du legger på preposisjonen av, så får vi en annen mening. Så opptatt av, da betyr det at det er viktig for deg. Jeg er opptatt av strømprisene, for eksempel. Jeg tror de fleste er opptatt av strømprisene i disse dager. Men mange ungdommer er absolutt ikke opptatt av at det er kaldt ute. Det er heller ikke barn. Mange barn ønsker fremdeles å gå ut og leke. Og da kan vi si at barn er ikke opptatt av at det er kaldt ute. De er opptatt av å leke. Man kan også si at jeg bryr meg veldig om strømprisene i disse dager. Eller ungdommer bryr seg ikke om at det er kaldt. Så legg merke til at det er et refleksivt uttrykk. Jeg bryr meg om at det er kaldt ute. Du bryr deg om at det er kaldt ute. Han eller hun bryr seg om høye strømpriser. Vi alle sammen bryr oss om det som skjer i verden. Dere bryr dere om problemene til naboen, for eksempel, og de bryr seg om alt som skjer, for eksempel. Så legg merke til at dette uttrykket er refleksivt. Men jeg tenker å gi blaffen i noe kan være det uttrykket du aldri har hørt, så da kommer det flere setninger. Jeg gir blaffen i at det er kaldt. Jeg vil ut og trene. Barn gir blaffen i at det er ekstremkulde. De er opptatt av å leke. Mange mennesker gir blaffen i å bruke refleks om vinteren. Det er egentlig ikke så bra. De bør være opptatt av å være synlige i trafikken når det er mørkt ute. Men statistikk viser at mange
gir blaffen i å bruke refleks. Jeg håper du har lært en del viktige begreper. Skriv gjerne noen setninger i kommentarfeltet, og ha en strålende dag videre.